Ja, i dag har vi hukket tak i Emil Sjøvik, treffs nummer 6, skåret på mandag mot Kristiansund. Har du noen tanker om det? Ja, det var godt å få inn skåring her, og ikke minst tre meget viktige poeng. Ja, hva tenker du om søndagens motstander Oppsal? Jo, det ligger jo på første plass. Det er et avgjeng i to kamper, da oss. Men derfor er det å komme og spille på en dugelig bane. Ikke som det her, og ja. Ja, har du noen oppfordring til publikum eller befolkningen i Molde? Jeg synes vi skal komme og støtte oss til tre nye poeng, som jeg vil si er store sjanser til å få til. Ja, da ønsker vi alle velkommen på søndag, klokka 17 på Reknes. Hei!